Mitt navn er Thomas Berge, og i dag er jeg tilbake igjen med enda en video av Assassin's Creed Syndicate. Så da er det bare å starte. Planen for denne videoen er fortsatt mer story missions. Dukker det opp noe annet, så gjør jeg det, men ja. Og så jeg venter nok med at jeg skal prøve å ta over de andre delene til litt senere, fordi jeg er fortsatt bare i level 3, tror jeg. Og det neste er vel anbefalt level 4, så da må jeg vente, eller da må jeg levele opp litt mer først, tenker jeg. Så da gjør jeg story missions i stedet for. Går det an å gjøre side missions også etter hvert. Ja. Laste. Der, ja. Her, ja. Da går vi bare på mappet. Hva er det der? Ok, jeg bare tar alle oppdrag som dukker opp, så da jeg skal ned til toget, men da starter jeg med dette her. Ja. Men jeg fikk jo denne i forrige episode. Sånn. Det er skitkult. Dette er en ganske ny oppgradering fra de gamle spillene. Med grappling hook og så er det bare å komme seg dit da. Klatre opp. Der, men hvem sitt oppdrag er dette? Hva var det? Du var hvor har jeg han fra igjen? Jeg husker ikke. No, it wasn't me, not guilty. Beg your pardon. You're the one. I assure you we've never met. Is this a prize fighting ring? You bet your eyes and ears it is, my lord. Milady. Oh, yeah, the name's Robert Topping. Best bookie in all of London, at your disposal. Robert Topping. Well, second best, but ja, jeg har lyst til å battle sånn som det der. Anyhow, I can show you a vast array wrestling of exciting i gamle dager. From prize fights to carriage races. I think we can afford to spend a little time here. W-W-1800-tallet. La meg fighte. Jeg vil fighte. Yes, I want to battle. Fight Club. Ja. Jeg joiner Fight Club. Oi. Nei. John Cena. Dette her er gammeldags wrestling. Var det alt? Keep fighting, jeg vil fighte mer. Har en battle til. Det var jo ja, bra.
Jeg tar enda igjen. Bare level 2 folk. Dog. Men hvorfor er det så mange mot meg? Handicap match dette her da. Bare uten tag. Unfair. Og bare vise hvor mye skinn Jacob har. Champion. Bored out of your mind? How about a nice clean fight? Ha? 15 skills? Det var det, men sikkert disse. Men crafting er noe jeg kan. Crafte noen gode våpen. Den var jo ganske god. Jeg har hørt at det finnes en liten glitch her. Men da trenger jeg 100 gull. Da trenger du denne, den og den. Så, altså må man fullføre noen akter, så jeg må bare spare. Jeg sparer. Nå stikker jeg. Open. Sånn da vi gjorde den. Morsom det, kanskje jeg kommer tilbake igjen. Det er sånn på mappen nå at jeg kan dra dit. Det dukker ikke opp noe sånn shit der jeg kan, der det står Fighting Club eller. Tydeligvis så skal det dukke opp Fighting Club. Hva er dette? Res, ja. Ok. Men da tror jeg vi tar, hvor er togen? Toget er der. Der kan vi fast travel, så da tar vi det missionen der. Og så ser vi hva som skjer.
Men glede, så må det loade. Finns ikke et spill uten loading. Det har vært digg, ass, at et spill uten loading. Bare, sier du fast travel ut på, så er det der. Et sekund etter at du har trykket på knappen. Jo, er ikke dette som er, nei. Vi har slid til location. Ok, vi tar det. Blir det Iri, kanskje? Ja. Another exciting night home for Evie Fry. Just on my way out, actually. I found the Peace of Eden. What's this one going to do, hmm? Heal the sick? Deflect bullets? Control the populace? They're dangerous objects, Jacob, especially in Templar hands. Oh, you sound exactly like Father. If only. Lucy Thorne is expecting a shipment tonight. She's Starek's expert in the occult. I'm nearly certain she is receiving the Peace of Eden Sir David Brewster mentioned. Sounds like fun. Mind if I join you? Promise you will stick to the mission. I swear. The contents of that box are worth more than your life, and those of your entire family. Do you understand? Yes, Miss Thorne. Careful there! And double the guard on that cart! Now, Miss Thorne, there's the matter of some papers for Mr. Starek. If you'll just come this way. Very well, but make it quick. Whatever it is she's after, it's in that chest. There are gunmen on the rooftops. Can you dispose of them before I reach the cart? I was hoping for a challenge. But can man være han? Nei, det kan ikke. Okay, da vi Ivy. Search the Templar chest. Okay? Det skal jeg gjøre. Da var det ikke noe greit. Legg det. Her. Vi sniker oss. Ja, det er ganske mange da, så da. Kom det seg der. Du så ingenting, du. Du så ingenting, du. Fader. Shit. Fader, det er datt. Bare vent litt. Sånn. Nei, jeg er klar igjen. Ei. Dette var dårlig gjort, da. Han dårlig gjort. Åja. Jeg er... Ivy og ikke Jacob, jeg står... Åh! Ja! Politiet på deg, svart! Politiet klarte ikke å redde meg. Ok, vi prøver igjen. Litt grann mer forsiktig, og... prøver å snike oss litt mer. Ja.
skal bare se om kanskje det går an å oppgradere noe på UI. Aha, jeg skjønner. Fordi alle de pointa jeg samlet opp får både Jacob og Eevee, så da kan vi oppgradere Eevee også. Da tar vi liv, viktig. Hvorfor kan jeg ikke det? Nå spiller jeg vel 2, ja. Den er viktig. Den er fin. Nå bør vi være i level 2, eller? Der, ja. Sånn, da kan vi levele opp. Sånn at kanskje... Må bare level 3, ja. Hva er det? Contracts have a larger window of. Ok, vi tar den. Der, level 3. Da blir Eevee litt bedre også. Da har vi 3 igjen. Den kan vi ta. Den er grei. Ja. Da er Eevee litt bedre og tåler litt mer. Nå tror jeg vi tar bare de ut sånn forsiktig, sånn at det ikke kommer en sånn der flokk med drittsekker med en gang, for da... Åja! Something is going on. Nå. Det går ikke. Da klatrer vi litt høyere opp i stedet for, og så prøver vi å ta dem over fra Air. Eller Air Kill. Droppe. Åla med det her så høyt oppe. Det har vært veldig fint. Det gjør vi nå. Ok, her har vi en. Don't let her get away! Come here, John! Det der, passet ikke meg. Nei! Nei.
Nei, nei. Vind og bra. Skal vi ikke ha noe av dette? Men, ja. Fart at den blokkerer. Men. You are going down. Did you find it? Actually. There he is! I think it's best we leave. What did you do? It's hardly the time for questions! Whoa! Come on! No. Then where's your piece of Eden? Get us out of this! Conk, yay. Might find out. Come over here. Jacob, stop it! Boom! What happened there? I'll try knocking something cold. Watch out a little more carefully. You're endangering the document. Oh, good. Come on, hop over. Let's do it again. Damn it.
Hva har den gjort? The train for you. Lack of paint, new rugs from Camden Loch, and my wee sister, the seamstress, did a discount on the curtains. So fin. Peisen på toget. Vi bare tar en titt på veggen her. Er det noe sekvens? Ok. Skal vi ta også denne her, dette oppdraget her da. Det er en litt lengre video i dag, men... Det lever jeg løpt. Vet du hva? Vi gjør det. Skjønner at PlayStation 4-en jeg rekorder med kan bare lage en video i en time, og vi har brukt omtrent en halvtime til nå, så da... Vi rekker å spille et oppdrag til. You may have not found a piece of Eden, but this material is invaluable. Look. It says the London assassins had found a shroud. The shroud of Eden is supposed to heal even the gravest injury. If the assassins had found something like this, surely father would have known. There must be something we're missing. Something only we can see. These look like directions. Are you coming? Fieldwork is not really my speciality. We found a clue to a precursor object. Don't you want to follow it? Put that way, one can hardly refuse. Får se hva vi finner på dette stedet på. Der ja. Nå må vi bare finne dette stedet. Ja. Jeg finner ut hva dette er. The handler om å beskytte han her andre, fordi han ser mange livet på. Du er en ganske ovnig på navnet som er etter folk her kommer til å... Det er helt sikkert. Men assassinen sier at det ikke er sant. Jeg har aldri hørt om en i London. Do you really think Edward Kennedy? He traveled extensively, so it's possible. But if he did, he'd get the ghosting card. Indeed, I'm eager to find out myself. It's surprising you haven't really searched the Kennedy house. Damn it. Ok. Jeg har wastet skudd på grunn av jeg er vant til å gå sånn på GTA. Jeg er vant til å komme seg ut av bilen med... banan! Det er hvertfall bra at han hjelper meg mot fightet. Men jeg hater oppdrag der man skal beskytte folk, fordi den dør ikke noe.
Ai, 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 ai. Han kommer til å dø nå. Vi bare, jeg skal bare snute han og få på nå. Yes, skudd. Har vi mer skudd? Mer skudd. Å, oh, du. Nei. Mer skudd. Det er bra. Ok. Må vi bare komme oss over hit, og så må vi... Ok. I think this is it. I think you're right. Look. I'll be in the study. I don't want to be interrupted unless you have news of the lost notebook. That makes getting in a challenge. You still intend to enter? If this is a Templar stronghold, it won't get any easier. Don't worry. We'll stay well away from Miss Lucy. Shall we? Can you check over there? Of course. Find Kenway. Kenway, det også etternavnet til han assassin fra... Fra Black Flag. Han heter Edward Kenway eller noe sånt. Så. Hva? Ja, ok. Vi skal lokke oss igjen av dem. Vi må lokke en av dem til oss. Nei. Du var for treig. Kan at vi må gjøre det litt sakte. Det var frekk. Veldig mye av den klare siden er fort. Oi. Bare være helt stille. Der låser han. Svart. Ja, må vi finne en annen måte å komme seg inn. Da går vi ned på den andre siden, og så... Der er det en eller annen. Der, ja! Det er vel vindu. Enter! Her har vi en eller annen... kønn. Der er det helt stille. Surprise! Jeg liker veldig dette her at man kan plystre, for da får de til deg. Det kunne man ikke på Unity. Og da ble jeg egentlig ganske forbannet. Der. Da måtte du vente til at de kom til deg. Det kunne ta lang tid. Oi. Her har vi han, ja. Shima. Shan't be undone by nerves. Jeg hadde begynt å lurt helt alvorlig å gå der alene, så bare følte den plussing og sånn. Der! Skill point! Yay! Ok, vi må komme oss ned. Det tok der så mange her der nede. I can't believe they've kept all of this. Sjørøversverd.
Åpen. Der, ja. What are we looking for? I'm not quite sure. Complete piano puzzle without. What are the Templars not seeing? Hitting a fourth Something only note. We. Wow. This piano is beautiful. Do you play? No, I wish I could. I love the sound. You? A little. Enough to pass as a genteel young lady if I need to. I would love to hear you play if the opportunity presents itself. Fyrkant, X, trekant. Sånn shit vi må leise til, eller hva? The room for clues. Kan vi bare titte da? Er det noe? Den boka da? Noe spes der? Flott det. Hva slags klu? Where would a pirate hide his treasure? I'd hide mine in a library. Mine would be the library. Hmm. Prata med et eller annet bibliotek. Er det mulighet til å komme seg ut derfra? Nei. Hva gjør du? Hørte du det? Hva da? Hva var det jeg skulle... Hva var meningen at jeg skulle høre om hvorfor... Eller hva er det jeg skulle lete etter? Men det var da som svart. Det var hva er det man leiter etter? Finner jeg ikke en... Aha! D-A-D-F-D. D-A-D-F-D. D-A-F. Hæ? Men hva mener du med sånn hashtag også? D-A-D. D-A-D-F-D. D-A-F-D.
Vad var det sista? Det. Bara prövar. 3 A D. Nej. D A D. Yippie, klarte det. What enormously subtle is it? Clearly Kenway had a strong sense of spectacle. Treasure. Vad slags treasure? Vad är detta? Det här tror jag inte var så mycket treasure. The history of the London assassins. Bolt holes, vaults. A hidden key. This is it. You say you heard music. There was no opening there before. It's closing! Yes, I can see that. Help me block it. We need to find another way out. Shit, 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 ja. Snur på hjulet. Eller då. Bop, så. Hemlig vei. An entire vault filled with assassin history left behind once again. We'll just have to reclaim this one later or find a better cache. Escape. We? I thought you preferred to stay out of fieldwork. I was thinking more of you and your brother. I shall provide planning assistance from the train. Jake. Där ja. Yep. Nydrakt. Da håper jeg at dere likte denne videoen. Husk å like den. Skriv en kommentar i kommentarfeltet hvis ikke du har... Nei, ja. Skriv en kommentar i kommentarfeltet. Og abonner hvis du ikke allerede har gjort det. Er det noe mer da? Nei. Snakkes i en annen episode.